Denne sendingen er sponset av Studentsamskipnaden i Oppland, Lillehammer studentorganisasjon, Bright, Bohus Lillehammer og Ekspert Lillehammer. Velkommen til siste sending av Uka TV live fra Kulturhuset Banken! Takk til Tuba Tuba for en fantastisk åpning. Vi skal se mer til de senere. Det skal vi absolutt, og vi har flere godbiter til dere i dag. Nemlig stand-up-komiker Rasmus Wold. Ja. Og så, Torbjørn, skal vi endelig avgjøre hvem som vinner konkurransen mellom oss og deg og Camilla. Ja, og det blir spennende. Det blir veldig spennende. Det blir spennende. Ja. Faen, det er en så bra avslutning på uken etter, altså. Ja, det. Åh, det blir så deilig. Men Henning, er du klar? Jeg er veldig, veldig klar. Publikum klar? Ja! Ja! Men da setter vi i gang, da! Woo! Woo!
Ja, nå står jeg bak her i salen med to fantastisk flotte jenter. Hvordan har uka vært? Den har vært dødsbra. Veldig bra. Mm. Hva har vært høydepunktet? Kappekoff på tirsdag var dødskult. Veldig kult. Mm. Hva med deg? Det er vanskelig å velge ut noe helt spesifikt, men UKTV var imponert stort denne uka. Ja, det er ekstra poeng, altså. Det er applaus. Du er altså lederen for hele UKA-festivalen. Hvordan har det gått, synes du? Smertefritt. Smertefritt? Veldig. Alle har vært kjempeflinke hele uka. Jeg har nesten ikke gjort noe. Det er jo veldig bra. Hva med liksom, var dine liksom, tanker etter uka, da? Nei, at UKA må fortsette å levere hvert år, og jeg tror det skal gå helt fint. Vi skal nemlig se et lite tilbakeblikk fra liksom, uka som har vært. Se her. Sitter jeg her i sofaen, og med meg har jeg fått Anders og Stian. Yes. Ja, dere spilte dere for oss for en åpning for showet, altså. Takk. Tusen takk. Ja, du, en liten applaus til Tuba Tuba. Ja. Du, når dere ikke setter på show og sånn, hva driver dere med for tiden? Vi driver og lager nye låter. Skal ja. Slippe en ny single 1. april. Oi. Kødder ikke. Kult. Og den skal vi spille etterpå også. Får vi navnet på den singelen? Pitchfork. Pitchfork, oppkalt etter et internettdomene. Det er med musikk og sånn, så det passer bra siden det er musikk da. Er det sant? Nei, men Henning! Ja. Det er veldig bra. Løser opp en stemning her på UKA TV. Ta. Jeg sier ikke nei takk til null. Tusen takk. Du sier aldri nei til null. Jeg gjør stort sett ikke det. Nå er det skikkelig god stemning her, altså. Skål da. Skål. Skål. Skål med deg. Hva heter du? Henning heter jeg. Henning, ja. Ja, hyggelig. Og det var, hvem var det var Stian? Jeg trodde vi skulle hilse på programlederne på forhånd. Ja, vi har ikke vi er sånn så overleggende folk. Ja. Ja. Oi, se på han, ja. Oi, oi, oi. Det var en god stemning, ja. Bra. Veldig bra. Så det er nytt, ny singles er på det, altså. Det stemmer. Men er det starten på et album, det er kanskje, eller? Det er starten på en EP. Mm. Så det blir 4 låter da, totalt. Så jeg får meg, jeg ser i hvert fall for meg det. 4, tror jeg. 4. Ja. Ja. Spennende. Kan den der rape nå etter en... Du, slipp et drap. Det er lørdag, og det er feststemning, så da er det lov. Ja. Men dere har en sånn fast rutin når dere spiller konsert for å skape god stemning. Hva er det? Vi pleier å spise Smash. Ja. Og Pops. Og så hører vi ofte på Talking Heads. Ja. Den vi liker godt. Mhm. Nå fikk Stian en melding. Jeg lovte ikke si dem talking heads. Men er det konfetti, var det ikke? Har vi ofte konfetti. Ja. Og det pleier vi å vente med til vi kommer på scenen, og da bruker vi det. Ja. Hvor mye av budsjettet går på konfetti liksom, i løpet av året? Vi har egentlig kjøpt opp et lite eget lager av konfetti.
Det er noe sånn som, kan det stemme at det 2000 rør som vi kjøpte en gang? I hvert fall vi kjøpte konfetti for, jeg skal ikke begynne å snakke penger, men det var, vi brukte nesten alle pengene våre på det. Ja, det og vi fylte var, flere var, ja, varebiler. Ja, det må vi nesten få gjøre. Hva... En lett motorsykkel, vi fikk, tror jeg, brukte cirka. Er det summen? Streit moped, ja, har du summen, så tar vi den. Jeg vet hva, jeg har ikke nøyaktig summen, jeg har ikke økonomisk ansvar i bandet, men jeg ble sjokkert når jeg leste det tallet, husker jeg, en gang i tiden. Ja. Men, en lite sånn spørsmål som jeg tenker på, altså når jeg hørte at tuba skulle komme og spille for oss, så forventet jeg liksom, da tenkte jeg orkester. Men det er ingen tuba i orkesteren? Nei. Vi har sparket de som spilte tuba. Ja, vi fikk. For det hadde to som spilte tuba, derav tuba, ja, og så fikk de sparken. Det startet med at det var to stykker på tuba, ja, og så kom vi med, og så sparket vi de to, og så ble det et annet band. Vi beholdt navnet. Ja. Skjønner du? Men du, det er utrolig hyggelig å få snakke litt med dere. Vi er ikke ferdige med dere, for dere skal jo spille mer for senere. Det stemmer. Skal spille singeren, Pitchfork? Ja. Yes. Ja. Det blir utrolig kult. Tusen takk til tuba. Ja. Vi skal finne vår neste gjest. Ja, vi skal det. Ja, han er jo en sånn type som gjør alt, føler jeg. Ja, det som du ser den første som stand-up, så er det Paradise. Paradise, som de Paradise. Sier. Paradise, ja. Paradise, ja. Og så er det som Liverpool-podcast, det som, hva er det ikke? Ja, og så har han vært Norgesmester i tennis. Ja. Det er sånn ting, ja. Han er en veldig interessant type, må jeg si. Ja. Han er i hvert fall en skikkelig, skikkelig moroklump. Ta godt imot Rasmus Wold! Hei! Ja, Rasmus, takk for sist. Ja, Rasmus. Takk for sist. Hvordan er det, Rasmus? Litt av en introduksjon. Ja. Ja. Hva liker du best av de tingene vi ramser opp her? Jeg føler at Liverpool-podcasten er den jeg må promotere mest, hvertfall. Ja, derav at du sier den først også. Ja, You Never Talk Alone, jeg vet ikke hvor kamera er, men... Følg med på alle Liverpool-fans må i hvert fall høre på det. Ja, men det er en kul podcast. Altså, jeg Chelsea-supporter, men jeg har likevel hørt litt på den. Ja, det Chelsea får jo mye tyn. Ja. I den podcasten. Nå tror vi bare skal kutte det med en gang før det blir en krangling over bordet her. Det ja, det er bare ditt alibi for at du ikke er fotballinteressert. Det er egentlig bare det, skal jeg helt ærlig. Men du kommer rett fra Bergen også, sant? Fra noe som jeg ikke er interessert i til noe jeg er veldig interessert i. Du har vært instruktør på Ukarevyen. Ja, jeg har vært manusforfatter og regissør. Hvordan har det gått? Kjempebra. Ja. Vi fikk ternekast 5 av BT. Ja, det er jo. Yes, applaus til det. Ja. Ja. Det er bra. Det var veldig stas. Ja, jeg tenker meg. Liker du best å stå på scenen, eller er det like kult å stå i kulissene? Nei, jeg merket nå at selv om det var veldig gøy å gjøre det, så var jeg keen på å bare gå på scenen hele tiden. Ja. Hver eneste kveld så var jeg bare, jeg ble sur på skuespillerne. Ja. Jeg følte ikke at de verdsatte det nok for å gå ut på scenen og spille. Ja. Var det sånn like før at du faktisk rykket opp på en eller annen? Det var, jeg håpet jo på et tidspunkt at det var noen som skulle bli syke. Ja. Fordi da er det bare jeg som kunne replikkene deres. Så da hadde det vært fint det, men også litt deilig å slippe å... Sorry, men jeg ble lei av Bergen etter hvert. Ja. Jeg var der i over en... Jeg tror ikke det var mulig. Men... Jeg var der i over en måned, og da får du noen... Da får du nok. Da fikk jeg nok. Ja. Hva er planen fremover da? Nå skal jeg gjøre det jeg liker best å gjøre, og det er å gjøre stand-up. Ja, ja. Nå skal jeg fortsette å skrive nye tekster, komme opp på scenen igjen. Nå har det vært et langt opphold med den revyen og sånne ting. Mm. Fortsette med Liverpool-podcasten, så får vi se. Det er litt sånn uviss fremtid. Men det lurer jeg på, som stand-up-komiker, er du veldig god på å kåle ut sånn skikkelig stereotyper? For jeg er inne på bergensere her, men er du flink til å liksom, altså, merke deg sånne folk? Jeg har vært konferansier et par ganger nå det siste, og da merkte jeg at det var veldig gøy å snakke med folk. Men det er ikke noe sånn... sier at du jobber i bank, og så jobber han i bank 100 ganger, det har ikke sjans til i det hele tatt. Men det er gøy å snakke med folk. Men hvordan tror du hadde klart å kåle ut en skikkelig stereotype hvis du ikke hadde øyner? Hvis du var blinde? Vi vil et sted med dette, så du sikkert skjønner. Jeg tror jeg skjønner hva du vil. Ja, nei, det hadde vært veldig vanskelig, altså. Ja, det hadde vært ganske vanskelig, ikke sant? Dere skal være med på en liten lek, nemlig. Dere skal få noe av meg først. Det er hver sin sånn nattmaske. Takk. Ser litt sånn ekstra fancy ut. Så skal dere gå opp på scenen og gjøre dere klar. For vi skal nemlig leke Gjett hvem! I Gjett hvem så er reglene veldig, veldig enkle. Vi får opp 3 frivillige som representerer hver sin studieretning. Nå må dere forbi inn for øynene, det er viktig. Og disse deltakerne her skal da klare å gjette uten å bruke synet hvilken linje de går. Ta godt imot våre 3 frivillige! Ja, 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 ja.
Nå gutter, nå er det veldig viktig at dere ikke får kontakt med det frivillige på forhånd, så jeg stiller dere her bort, sånn. Så kommer jeg til å føre bort en og en av disse frivillige studentene. Det var ikke sånn. Nå må ikke dere begynne på forhånd, sant? Så får dere inn mellom dere. Så får dere 20 sekunder på å avgjøre hvilken linje de går. Er reglene forstått? Ja. Dere får kun føle, lukte, eventuelt smake. Har vi studenter her nå, eller? Da tar vi inn første deltaker. Da er vi klar. Skal vi se, får vi deg inn her. Jeg kan ikke ta på. Her har vi første deltaker. Da har dere 20 sekunder fra... Hvor er personen? Oi, det var... Her? Fra nå! Unnskyld, det var pupper! Da er vi i gang, gutta, da er vi i gang. Ok, det er en klassisk jente. Ja. Eller? Kort hår? Kort hår. Ok, ja, det tyder på noe. Jente. Kort hår. Å, der er tiden ute! Da må vi slippe. Hva tror du, Rasmus, utenfor det du følte? Motelinja. Motelinje? Jeg vet ikke om det en linje, Rasmus. Er det ditt, liksom? Har du frisørlinje? Frisørlinje, tipper vi da. Ok, jeg har en analyse. Jeg har kort hår, jeg tyder på sånn kulturjente. Ok. Oi! Det er et... kultur og... Er det noe sånn kulturlinje? Ja, kulturledelse. Kulturledelse? Ja. Ok, da tar vi første... Kan jeg endre svar til idrett? Vil du endre svar til idrett? Ja. Du skal få lov til andre svarte idrett. Jeg gjør det. Ja, da har vi altså idrett og kulturledelse på første. Deltaker nummer to, kom inn. Stiller dere i midten. Da står deltaker nummer to her. Og dere har 20 sekunder fra nå. Dere er veldig beskjeden på den første touchen. Det er skulderen dere går for alltid. Jeg tør ikke å liksom nærme meg. I tilfelle. Henning, du er veldig aktiv ingen på slåingen. Ingen ringer. Ja. Ingen taktikk til. Jeans, aktiv. Den er vanskelig. Mobil. Ja, fri igjen. Ja, men... da turte jeg, sorry. Stram muskler. Ja, det var ikke så gærent, altså. Og der er tiden ute. Da må vi nesten få gjøre, Henning. Hvilken linje går dette nummer to? Jeg synes det var litt sånn bicepsmuskler her. Ok. Litt sånn svettelukt, det var akkurat vært på trening. Jeg prøver meg på idrett, ja. Du prøver deg på idrett? Ok. Hva sier du, Rasmus? Jeg tror reiseliv, ja. jeg vet ikke hvorfor. Jeg bare følte at bereist. Nei, det her er idrett. Du følte bereist ja, så kan jeg, ja. Du følte det på kroppen. Jeg har på en måte brukt opp min idrett så, ja. Nei, det var en veldig sterk reisliv. Da blir det reisliv for, da har deltaker 2 vi slukker bort på henne. Og så får vi inn deltaker nummer 3. Stille på midten her. Da har dere 20 sekunder fra nå. Og igjen så er det skuldrene vi begynner med. Ja. Nå vet jeg ikke om... Nå tør du bryst. Ja, er det... Fordi det var utrolig brystmuskler. Hvis ikke det er... Ok, det er gutt, ja. Det er gutt. Ja, ok. Snuser, ikke idrett. Snuser, ikke idrett. Jeg har en skruff i baklomma. Der er tiden ute! Oi. Nå er jeg spent. Du gjorde en ganske dyp analyse her, Rasmus. Hva endte vi på? Jeg tenkte at hvis du ikke har gitt opp idrett etter gym på videregående, så er det såpass seriøs at du ikke snuser. Da tenker jeg at du er en... Gå på film! Gå på film? Tipper det er en... Ok. Jeg hører film, at jeg bommet på alt. Ja. Min analyse er som følger. Altså, jeg får veldig lite ut av personen. Det er sånn ingenting gir meg noe. Nei? Så jeg tenker det må være sånn organisasjon og ledelse, fordi folk har... Det er veldig sånn der... Det er veldig spennende gjettingen her. Vi har film, organisasjon og ledelse. Ja. Greit, det er 3, du kan stille deg bort her. Oi, jeg velter litt bak her. Da er fasiten klar, Henning. Ja. Så kommer han bort til meg her nå. Så skal dere få lov til å ta av dere bindene. Ja. Ja. Her ser vi altså de 3 deltakerne. Han hadde mye muskler! Kan jeg ta av nå? Du kan ta av deg nå. Nå har vi... Vi begynner med deltaker nummer 1. Der tippet du, Rasmus. Jeg tippet kultur. Du tippet frisørlinje. Jeg angrer når du ser det. Og Henning tippet... Jeg tippet kultur. Nei, jeg endte på idrett. Det var idrett. Fasiten er kultur og prosjektledelse. Ikke det? Et poeng til Henning der også. Takk. Dette var nummer 2. Der tippet du idrett, Henning. Ja, men han kan gå som idrettslander, altså. Han kan gå som idrett. Men det kan han også. Jeg er typen en godt trent reiseleder. Det var en godt bereist biceps. Ja. Får vi se fasiten her? Ah, yes. Det er juss, vet du. Klart det er juss. Klart det er juss. Klart det er juss. Jeg står altså... Nå må du få deg et poeng. Ja, det er bra. Deltaker nummer 3. Der tippet du, Henning. Du tippet... Hva tippet det her, da? Du tippet... Jeg tippet organisasjon og ledelse. Organisasjon og ledelse. Det er det ikke, tror jeg. Jeg tippet film, ja. Ja, typisk film, gutt. Får vi fasiten?
Nei, idrett! Nei, idrett! Ja, du, ja, du hadde faktisk en rett, så du vinner faktisk. Gratulerer, Henning! Boom! Bah! Du kjenner studenter ut og inn. Jeg gjør det. Veldig, veldig bra. Applaus til våre frivillige. Tusen takk til dere. Dere kan få komme ned i salen. Veldig bra. Yes, men Rasmus, ja. Du er ikke bare for å ta på studenter. Det er en annen grunn til det du er også. Men først og fremst det. Først og fremst det. Du har jo vært mentoren vår i siste konkurranse med Dea Camilla. Mm. Ja, der vi skulle være stand-up-komikere. Ja. Ja, stillingen var jo 1-1 på forhånd før konkurransen. Ja, så dette er helt avgjørende hvem som kommer til å få den store straffen, som er veldig kjip. Jeg er veldig, veldig, veldig spent. Se hvordan det går. Skal vi bare se på hvordan det gikk? Vi gjør det. Har du hatt lyst til å gjøre stand-up før, eller? Nei, egentlig ikke. Nei, ikke det hele tatt. Jeg prøver liksom å brenne meg til tanken når du sa det, stand-up. Jeg kan si at dere skal gjøre stand-up parvis. Dere skal gjøre 3-5 minutter på åpen mic kveld her. Hei! Nei! Foran menneske. Og jeg skal evaluere og være dommer. Men vi kan dele oss opp. Ja, okay. Og så prøve å lage en liten plan med hvert lag. Vi starter med dere, gutta boys. Ja, la oss gjøre det. La oss. Da må dere gå. Kanskje vi skal underbygge det sånn skikkelig. Kanskje vi skal ha sånn skilt som bare sier sånn der le nå. Gutter og jenter på fylla. Hvordan jenter greier, uansett hvor fulle de blir nesten, så greier de å holde ut. Dette er vår første stand-up, og vi fikk klar beskjed om det at det er veldig viktig å gjøre det klart når dere skal le. Applaus! Jeg vet ikke om du har vært borte i Tinder, men Tinder-tommeren, og du swiper right, og så venter du de der sekundene på at du venter på at det er match, og så kommer de ikke opp. Her må det jobbes! Der er vi jo, det var jo en fin åpning der. Og så er det bare å bruke de dagene nå effektivt. Takk for tipset, ass. Ja. Lykke til. Konge. Takk. Jeg gleder meg på å se. Ja. Veldig hyggelig å møte deg. Takk for tipset. Lige måte. Det blir utrolig spennende å se hvordan dette blir på scenen. Det blir veldig spennende. Vi har fått med oss jentene våre, Dea og Camilla. Hva tenkte dere når dere fikk oppgaven? Litt gøy, egentlig. Vi er jo veldig glad i oppmerksomhet. Ja. Så det var gøy. For dere var alt for glad når dere fikk utfordringen. Vi var veldig glad. Ja, vi var gira. Ja. Vi ble gira og syntes det var gøy, men jeg vet jo ikke helt om det var bra. Men gøy! Ja, og beste tipsene dere fikk av Rasmus, da? Beste tipset, det var å starte kjempebra. Starte kjempebra, ja. Det følte dere dere nailet, da. Det får vi se. Ja, det får vi se. Vi fikk jo et sånn veldig sånn der punkt vi skulle følge. Mm. Det var at vi skulle forberede oss veldig godt. Ja, det gjorde vi ikke. Det gjorde vi ikke, nei. Rasmus, husker du første gang du gjorde stand-up? Ja, det husker jeg veldig godt. Det gikk faktisk kjempebra, men jeg var 2 uker før opptreden, så hadde jeg diaré. Altså, jeg var helt sånn, hver eneste dag jeg våknet, så bare sånn, faen! Og så måtte jeg gå på jobb, og så var jeg sånn, var ikke bare ringe og avlyse hver dag. Men jeg er veldig glad for at jeg ikke gjorde det, for det var veldig kult. Jeg forberedte meg veldig godt, da. Ja, det gjorde jeg, det gjorde jeg. Vi hadde ikke diaré, så vidt jeg husker. Men nei, jeg tror i hvert fall ikke det. Vi kan jo ta og se på hvordan det gikk når vi prøvde oss å trene komikere. Da får vi bare begynne. Vi har skrevet en stand-up. Er det noen snakkere her i dag? Jeg hadde en følelse at det der kom til å skje. Problemet er at jeg kun har vitser om snakkere. Er det noen som kan late som de er snekkere, så Torbjørn kan ta den vitsen sin? Ja, der er vi snekker. Har du banket noe i dag? Ja, masse. Ja, det må du slutte med. Det er skikkelig dårlig gjort. Hvor er det skjøpte? Ja, det er skjøpte. Når gutter spyr, så er kvelden over. Ja. Det vet vi. Men når jenter spyr, så er det sånn, to til. Å, herregud, jeg er ikke så full, men altså, jeg er jo et av de bedre. Skulle altså, det jeg skulle ha fysene? Men seriøst, har noen kontroll på hva som skjer i Israel og Palestina, eller? Det er et eller annet med når det på en måte er leggetid, og roen har lagt seg i huset, så kommer det en sånn rar lyd fra siderommet, sånn. Står jo han og lager vaffelrør, ikke sant? Se for dere scenarioet, det er søndag.
Camilla har kjæresten sin på besøk. De velger å okkupere det her soverommet, det ene soverommet vi har. Jeg må tilrettelegge meg på sofaen. Og jeg ligger der og ser på My Sister's Keeper på Seymour, og vi bor i en veldig lytt leilighet, og jeg hylgriner på sofaen, hylskriker, og så hører jeg fra soverommet at jeg også hylskriker. Men er det noen studenter her? Hey! Jeg må spørre en gang til, er det noen studenter her? Lykke til da, dere! Ha det bra! Takk for oss! Det er litt av en debut. Ja. Solid. Solid. Ja, sier han med glimt i øynene. Solid. Men det er jo veldig viktig for oss her, for det vi ikke har nevnt er jo at det er en straff her. Stillingen er 1-1, og den som vinner i dag, den går så av med seieren for hele uken. Ja. Straffen er å måtte lipsynke. Ja. Det, Camilla, dere skal i så fall lipsynke You're the one that I want. You're the one that I want. Gris. Okay, hvilken låt skal vi lipsynke? Dere skal lipsynke Dilemma med Nelly og Kelly. Stor hit på tidlig 2000-tall. Favoritt. Hvordan er denne? Med... Som du ikke kan, vi har hørt på den her etter Rush. Jeg ville bare ikke svare de tingene, det er mye gøy. Men altså, Rasmus, det er du som skal kåre hvem som vinner. Ja, det du skal avgjøre det. Du sitter jo med resultatet. Jeg er utrolig spent. Bare for å høre, dommen. Jeg må si at jeg synes det var... variabelt. Ja. Ja. Innhold. Jeg likte den kreative åpningen deres. Jeg synes det var litt dumt at cappene var så langt nede. Ja. Man mistet så mye av ansiktet. Men veldig morsomt når dere spiller ut i fyllegreiene. Når du spyr hele tiden. Og sånn. Yes. Over til oss, Rasmus. Ja. Dere, man så jo ansiktene deres. Ja, det gjorde man. Det var veldig fornøyd. Nei, jeg synes dere var ganske tydelige, og jeg synes det ble en bra greie det med skilt, selv om det ikke var liksom på alt det. Men jeg synes det ble en fin greie ut av det. Det var tydelig. Tydelig vits, morsom vaffelrøre, runkevits. Unnskyld hvis det var noen barn som satt på. Det var det ene vitsen vi hadde. Ja, ja. Dette lover dårlig nå. Nå er jeg utrolig spent. Vinneren er... Jeg orker ikke lipsynke. Kan man legge på sånn tukke, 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 tukke. Vinneren er guttelaget! Ja! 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 Yes! Why? Sorry. Det var kappene. Det var bare kapsene. Nei! Du var så lite klar for lipsynke nå, kjenner jeg. Vi har ikke fått øl en gang. Yes, Sinti! Da blir det You're the One That I Want. Grease. Da blir det lipsynke for dere da. Hvem er liksom John Travolta? Det er meg. Det er deg. Ser du ikke likheten? Vet du hva, skal vi bare trekke stolen litt tilbake? Jeg har ikke lyst til å vente lenger. Scenen er dere av det, Camilla. Vær så god! Yes. Okay. Yes. Lykke til da! Takk da! Bare passe på at lister... Da er ikke mikkene på når vi lipsynker. Nei, for det kan fortelle at vi begynner å bruke... Ja, ja, dette blir gøy! Ja! Er det noe musikk? Jo! Ja. Ja, vet du hva? Dette gjorde dere med stil. Ja. Ja, nei, men... Om ikke annet. Om ikke annet, så gikk dere ned med stil. Det gjorde dere. Sur Rasmus. Jeg synes det var en sånn flashback til barneskoleavslutning. Sånn jula. Ja. Men det er fint. Det er bra. Det er positivt. Det er positivt. Til det, Camilla.
Det er vi. Men vi skal komme oss videre. Vi har fulgt Elin denne uken her. Hun har vært på en reise som ikke har gått helt etter planen. Nei, jeg har gjort det. Men vi skal se siste episode, og da har jeg følelsen på at det kommer til å gå bra. Ja, får håpe det. Ja, vi får håpe det. Siste episode av Elins reise. Som Petter Uteliggerskir, kapital. Hvor mye penger fikk du? Nok til en billett, for å si det sånn. Da sitter jeg til rette i bussen, endelig på vei mot Gardermoen. Gikk hun på den bussen der? Nei. Oh. Hva mener du? Er du på Gjøvik? Hæ? Elin, ikke stikk. Elin! Elin! Nei! Jeg tror jeg må få noe. Nei, det går ikke akkurat så veldig bra. Ikke akkurat dette jeg ville at det skulle komme på TV, liksom. Jeg har for det første ikke blitt programleder i år igjen, og for det andre så ødelegger jeg den andre sjansen jeg får her i livet, og det er denne serien. Det har jo skjedd veldig masse da. Ja, masse dritt. Og jeg driter meg ut på Riksdekten TV for hele Norge. Men du, den der lista du viste meg, husker du den? Ta og finn frem den. Har du den enda? Ja, men bare jeg orker ikke at du skal bli sånn der psykolog, fordi da blir det ingenting her. Ingenting. Nummer 1. Hva står det der? Gripe muligheter. Ja. Har ikke gripet den eneste mulighet annet enn å drite meg ut. Husker du første dagen, da når du skulle få kyss, og så var det ingen som dukket opp? Da grep du muligheten, da hoppet du på toget. Mm-hmm. Så den synes jeg skal krysse av deg. Ok, du synes det? Ja. Ja. Og nummer 2 her, bli kjent med et nytt folkeslag. Han der råneren, han der totningen. Det er jo et litt eget folkeslag, er ikke det? Ja, sånn, hvis du ikke er rasistisk sett, så er det jo, de er jo ikke akkurat som oss vanlige. Og så har vi finne kjærligheten, nummer 3. Da har jeg jo faktisk møtt han. Det var jo, det kan du krysse han enda. Ja. Og så sover han i åpen himmel. Du, denne benken, du sover vel i 5 minutter, gjorde ikke det? Det var faktisk nesten 10 minutter til og med. Fordi det var etter han der typen min dumpa meg. Slo opp med meg. Ja, han slo opp med meg. Det var noe der. Men dykke? Jeg har ikke dykket. Jeg har ikke vært i nærheten av Great Barrier Reef. Så der står på lista. Men den der trenden du snakket om, hva var det for noe? Dumpster diving. Ja, for det er ingenting som sier at det er på vann. Nei, det er det ikke. Nei. Da kan du ikke skru seg ned nå, da. Og siste er å gjøre syke ting. Ja. Og det er sånn, det er essensen i, hele hovedessensen i hele lista, tenker jeg. Mm. At det er titteren, ja. At det er overskriften. Ja, men da har du jo egentlig gjort alt, ja. Da. Men vet du hva, jeg tror vi setter strek for turen her, så reiser vi tilbake til Lillehammer. Mener du det? Ja, jeg mener det. Da reiser vi bare tidlig, ja. Med hake og heva til Lillehammer. Scenene dine. Hva er det du hører på? Iron Maiden. Led Zepp Elin. Det minner meg på en ting. Når vi kommer frem til Lillehammer, så er det veldig viktig at dere oppfører dere som gode representanter for meg, ikke sant? Så bare ikke si så mye til Torbjørn og Henning. Det eneste jeg mener er at når dere møter dem, så fortell dem at de ikke skal tro på alle som står i media, eller vises i media. Husk det vi snakket om mobilen. Det gjelder alle aktører her. Ja. Hei! Hei! Ja. Du er tilbake fra turen? Ja. Var det fett, eller? Ja, om det var fett, det var jo selvfølgelig fett. Det var en reise uten like, men det er litt vanskelig for meg å forklare til folk som ikke er så reisevante. Ja. Hvordan det var. Men kommer du på Sifte i kveld, eller? Hvorfor det? Det er Uka TV Live og greier. Det. Nei, da skal jeg kuen på sofaen, tror jeg. Så. Du må jo komme på Uka TV Live. Det er så mye. Vet du hva jeg synes? Ja, jeg ser det der, så får vi fortelle det mer. Og jeg må få ses vi der. Kanskje. Ja, gjør det. Ja. Ha det. Nettopp. Dette er ikke Uka TV Live. Det har jeg aldri hørt om. Dette er Welcome Home Surprise Party to Elin Hackwick. Så det betyr at nå har disse gutta ordnet og rigget stelt i sand, fordi at de vet at jeg kommer hjem nå. Da blir det fest, da. Da blir det ordnings. Da blir det rød løper, kake, det som trengs. Så da...
Jeg må gå, for nå må jeg plutselig sminke meg og ordne meg, ikke sant? Takk for turen da, eller? Jo, vær så god. Ja, nå må jeg gå. Men skal dere bare stå der, eller? Dere må jo dra hjem. Dere kan ikke stå der hele dagen. Det er nesten litt sånn spøkelses-skrekkfilm-historie når dere står sånn. Ja, det er jo mye bedre i nå. Sånn året som var jo mye bedre. Året før var jo mye bedre enn det nå, som er nå, fordi de har jo klikket helt. De har jo ikke klart å gjøre noe. Hei, Elin! Hei, Elin! Ja. Hei, så hyggelig at du kom! Ja, det var jo ikke akkurat sånn som forventet, men det var ikke akkurat sånn overraskelsesgreie som dere lovte meg, men det... Overraskelsesfest? Ja, det er ikke på stift engang, det er oppe på Kulturhusbanken, så det er veldig vanskelig hvis dere gir sånn beskjed. Serien har blitt veldig fin da, Elin. Ja, veldig bra. Ja, det virker som at folk liker den, fordi i morgen så skal de vise den på kaffestift, hele uten dere. Ja, men det har vært kjempeimponerende, det er virkelig. Og du, jeg må bare få si, på vegne av meg og Henning, du har vært en kjempeinspirasjon, så jeg vil bare takke deg for det, at du har vært så støttende med oss to. Ja, okay. Skikkelig forbilde. Ja, det har du. Nå skal vi avslutte hele grensen. Har du noen sånne siste tips til oss? Tips? Ja. Til å avslutte hele greia? Ja. Nei, det tror jeg dere klarer helt fint på egenhånd, gutter. Tusen takk, Emil. Ja. Det har vært en ære å lede disse programmene denne uken her. Nå er vi dessverre kommet til veis enda, men jeg håper dere hjemme og dere her på banken har kost dere like mye som vi har. Ja, og så, ja, applaus for det. Ja, flott. Og så må vi få lov til å takke alle våre fantastiske gjester. Ja. Vi har hatt noen nydelige musikkopptredener. Så absolutt, vi må selvfølgelig takke deg og Camilla. Ja. Ja. Og nå skal Tuba Tuba spille Pitchfork, den nye singelen deres. For en avslutning på en fantastisk uke. Tusen takk for oss! Ha det bra! Ha det godt! Takk for det! Hørte på Chick lenge før Nile Rodgers fikk en revival med Daft Punk. Hadde funkedelic bootleg, så Bootsy Collins posters, før det ble kult igjen med funk. Har signert Kind of Blue, sketches of Spain Bitches Brew og alt av Coltrane's Quartets. Har Talking Heads, Blonde Red Head og tidlig Grateful Dead live på VHS-kassett. Har Payment Phoenix, Lindstrøm remixer på Toltomer, Panda Bear, Beck og Air, Ariel Pink og Grizzly Bear, Bilko, Zeppelin, David Bowie, Stones, Kanolu Reed, MC5 og Sonic Youth på vinyl. Mojo, Unket, NME og The Wire, hvertfall når jeg har råd til det. Jeg leser alt, jeg leser alt, alt av absolutt alle artiklene. Jeg har sett Pixies live med Kim Deal. Jeg har sett Big Star spille 13. Jeg har sett Swans live at Bergen, Berlin. Jeg har sett Queen. Jeg har Jim Scott, Aaron, Warren, Seven, Johnny Mitchell, Stooges, Iggy, Yola, Tango, Evan, Dando, Dennis Wilson, Harry Nilsson, Super Furry Animals, Primal Scream, The Slits, The Fall, Stevie Wonder, Television, Sunderbolt.